Hei sann alle sammen. Grønvold tilbake igjen i Kian her. Spørsmål til alle Facebook-venner der ute. Jeg har et lite problem med GPS-en. Og lurer på om noen har samme problemet med GPS-en som det jeg har. Altså, jeg har jo sånn integrert GPS som dere ser her i bilen, og står den på radio, men ok. Det som er problemet mitt er at du har en knapp her sånn. Og du har en, den øverste her, den heter Map. Og så har du en direkte knapp her sånn, hvor det står Nav. Det er greit at det står en sånn Nav-knapp der. Det er veldig kjekt da. Men det som er problemet mitt er at hvis jeg trykker på den, så må du da først akseptere her. Og så står det adresse. Så går den rett på. Den går rett på Nav Sandefjord. I Sandefjord, Tordalsgate. Men det som er problemet mitt nå, det er at når jeg trykker der sånn, og jeg for eksempel er i Kjølling da, ikke sant? Da burde jeg vise veien til i Larvik, eller hvis jeg for eksempel er i Oslo, hvor jeg er nærmeste Nav-kontor, og da funker ikke den knappen der sånn. Så hvis det er noe som har forslag til løsning på det, så si fra. Takk.